Jeg synes det er rart at vi i Skandinavia i 2017 først og fremst har hvite menn i topplederposisjoner. Foretak som satser først og fremst på menn vil ha store problemer med å konkurrere på det internasjonale markedet. Ambisjonen om å ha viss antall kvinner og personer med internasjonal bakgrunn i ledelsen og i selskapet handler ikke om å telle eller føre statistikker, men det handler om profitt. Og dette må foretakene innse.